Landstevne 2018, Østfold. Sekretariatet er åpnet. Kom igjen, bli med, vi sjekker stemningen. Bli med her. Får en fetere sted. Jeg sa på scenen I stad, det sånn der, virker som en sånn all-star-samling. Sånn der, man har bare tatt det beste fra bygda I hele landet, og så samlet det på ett sinnssykt sted. It's always a beautiful experience to be here, because the people there, they really know how to party. Masse energi da, kjempegøy å spille for. Vennene kan feste de. En herlig gjeng, godt inntrykk av samtlige personer jeg har møtt, dere inkludert, og alle på oss rundt scenen. Det et fantastisk sted og folk, det tydelig. Jag är klar vänta lite då. Okej, jag är klar. Bedömning av spekemat. Nej, häst. Okej. Okej, men nu. Vad ska jag säga först? Jag ser. Rosa Dexel, är det din? Herregud. Här landar folk på Du har fått tekstmelding fra Marie Håvard, det Kristoffer fra Landstevne TV her God dag God dag, god dag Hvorfor du ikke på Landstevne? Så jeg vel det Jeg føler at jeg for gammel til det jo For gammel? Kan vi kjøre en kontaktannonse på deg, eller? Nei, vet du, det føler ikke Jeg blir alldeles rett akkurat nå, Annie Hvor du sitter på do? At jeg får kjeft Og får du kjeft, ja? Ja, hvor gammel du? Jeg 33. Hva leter du etter I en partner? Hovedkriteriet at, at det ikke skjegg. vi kan heller snakkes med om søndagen. Ja, eller, ja, det kan vi prøve på. Ja. Da vet jeg litt mer hvordan det har gått. Ja, det blir spennende. Vi tar opp tråden igjen til søndagen. Vi. Ja. Takk for oppmøtet. Jo. Håvard Rekle der også, direkte inne fra iPhone. LSTV har nok en gang fått muligheten til å utføre et eksklusivt intervju backstage. Ok, nok en gang et supert backstage intervju med Martin fra CLMD. God dag. God dag. God kveld. Det ikke... Det god kveld. det Veldig dårlig forberedt fra min side. Vi har noe... jeg tror ikke han har nådd så langt enda. Så nå blir jeg slått ned av den. Ja, vi klipper vektig. Vi veldig gode på å klippe. Eller jeg kan ikke klippe helt. Jeg må med. Dette må med. Ikke klippe. Dette skal med. Ja, ok. Ja. Kristoffer Lerol, dropping the mic to Vestfold. Yeah!
Landstrømme så langt har vært skikkelig, skikkelig, skikkelig stas. Det så fint å få lov til å komme på besøk til Østfold, som har rigget og styret og ordnet og planlagt for at vi skal få lov til å komme hit og ha det så fint som vi har hatt det. Og når de i tillegg da, klarer å få til det været her, og at den kan gå i liksom stevne bikinien sin, så jeg i hvert fall skikkelig fornøyd. Landstrømme har vært veldig bra. Synes det veldig bra at det har vært så mange deltaker her. Sponsorer vi selvfølgelig veldig fornøyd med. Vi har veldig mange gode samarbeidspartnere. Både i Norsk Landbrukssamvirkes bedrifter og organisasjoner, og også veldig mange utenifra. Jeg vil for det første takke hovedkomiteen min, som har vært de nærmeste jeg har jobbet sammen med på dette landstrømmet. Ikke minst nemndene til hovedkomiteemedlemmene, som også har gjort en kjempejobb gjennom to år nå. Og sist, men ikke minst, alle dugnadsfolka som har stilt opp og jobbet over 15 000 dugnadstimer til sammen i løpet av planleggingen og gjennomføringen av dette stevnet. Og det vi veldig glad for, og uten hver enkelt av dem så hadde ikke landstrømmet blitt noe av. Så det veldig glad for.